For kort tid siden gjennomførte Redd Barna en undersøkelse der de ønsket å finne ut hvilke holdninger nordmenn har til flyktninger. Nå har vi fått i oppdrag å sjekke hva folk på gata tenker om resultatet. Hvor mange prosent i Norge tror du har bidratt med noe til flyktninger? 10. Åh, det er sikkert kjempelite. Skal jeg optimistisk si 40? 20%. Redd Barna gjennomførte en undersøkelse som viser at 85% i Norge har gjort noe. Hva synes du om det? Det er jo helt topp. Det er egentlig et fantastisk godt tall. Jeg trodde det var mye lavere egentlig da. Tror du nordmenn synes det er lett å komme i kontakt med flyktninger hvis man ønsker å bidra? Nei, det er nok litt både og. Ja, det tror jeg absolutt. Nei, jeg tror egentlig ikke det kanskje. Jeg tror kanskje flere vil hjelpe til det hvis de vet hvordan. Ja. 65% i Norge synes det. Hva tenker du om det? Detaljer burde kanskje vært høyere. Synes du det er bra? Ja. Ja, det synes jeg er veldig bra. Mener at flyktninger bidrar til positivt mangfold i samfunnet. Hva tenker du om det? Ja, det er jeg enig i. Det vil jeg si er ganske bra. Jeg er faktisk helt enig. Hva tenker du om at alle har et ansvar for å ønske flyktninger velkommen? Det synes jeg alle har. For du må jo innse at alle trenger hverandre. Alle må jo støtte seg til hverandre. Uansett landegrenser og hvor man bor og er fra, synes jeg da. Vi har brukt for alle sammen. Hvis jeg hadde sagt det samme setningen, bare med mennesker i seg selv, så ville det vært ganske selvsagt. 7 av 10 sier de vil hjelpe til slik at flyktningene føler seg velkommen der de bor. 7 av 10 føler det? Det er vel greit, men det, som sagt, det burde jo kanskje være mer da. Jeg synes jo det. Men det overrasker meg ikke, det gjør det ikke. Det er bra. Jeg håper det bare er 10 av 10 etter hvert. Det er kjempebra at så mange er så positive. Vil du være med på laget, gå til reddbarna.no/frivillig.